Å behandle folk med traumer, det egentlig ikke så vanskelig. Det gjør vi veldig enkelt med å gå inn og behandle følelsene til folk. Det som du skulle ønske du visste da, det går an å endre på. Det å, når folk tar kontakt med meg, så det noen som skeptisk, fordi at de har blitt bedt om av andre å ta kontakt for å få hjelp. Og så har du de som ringer fordi at dette det de ønsker å få hjelp med. De fleste problemer og utfordringer, jeg liker utfordringer best, kan behandles med hypnose. Det ingen garanti. Det finnes ingen garantier for at det virker, men du åpen for det, kommer hit, så det en god sannsynlighet for at du går og smiler ut igjen. Du tar kontakt med meg eller Bergen Hypnose på mail bergenhypnose@gmail.com eller telefon 95 94 64 75.